Siden 2019 har vi holdt på med et ambisiøst prosjekt. Et prosjekt vi sannsynligvis aldri blir ferdig med. Til det er livet sannsynligvis for kort, men vi prøver likevel. For på veien mot det vanskelige målet er vi garantert å få storslåtte naturopplevelser og spektakulære fiskeopplevelser i noe av det beste Norge har å by på av natur. Bli med oss på tur i Målselv. Vann for vann. For meg er den årets første, ja, det er vel første tur. Ja, at noen få kast, eller ja, noen få timer tidligere med fiske, men det er jo som første ordentlige tur, ja. Spontantur, så vi er jo ikke på nye vann, vi er på gamle... Gamle kjente god vann. Så det er nå bare jeg og Elias her. Martin ligger på en solseng i syden. Han er i syden. Jeg er veldig opptatt av om vi er kommet frem og så videre. Ja, nei, så vi skal nå være her. To døgn. Ja. Det blir bra. Vi er klar for å feske litt. Det blir godt. Det er ikke de enkleste vannene i verden det her. Skal det sies. Men stor fisk her da. Hvis man får noe. Kan få stor fisk. Fått fisk over kilo her. Ja, du har vel det. Ja. Jeg har fått tett opp under. Ja. Og vi har sett mye svær fisk her. Men den er jo umulig å ta. Men det er noe litt vaking og... Ja. Ikke fullt så mye insekt heller enda, men det blir sikkert mer i løpet av helgen. Og siden Martin ikke er med, så er det første vi gjør å hive ut en støkrok. Det har jeg allerede hevet ut. Til ære for han. Til ære for han, Martin, ja. Får vi se om det blir noe fisk på det. Det er jo som regel ikke så enkelt å overliste fisken her akkurat. Det er erfaringen. Det ble bare noen få kast den første kvelden. Og vi kryp tidlig i posen for å lade opp til neste dag. Litt over 7 om man har evakuert helt. Det begynte å bli varmt. Fant meg en liten skyggeplass her. Bak i tre. Det var godt å kjøre det. Bare legge seg her ute litt. Skal jeg ta og prøve noen kast, og så ta og lage meg litt. Frokost og kaffe. Det ser ut som det blir jækla bra vær i dag.
det blir varmt. Merker at det er fisk her. Den er jo fin da. Ja, fin fisk. Litt grøt igjen igjen da. Jeg vet ikke hvor lenge den har stått på. Jo, det ser ut som om den har sett langt ned. Ja. Det gir jeg ikke vente på. Nei. Jeg har bare la den kjøre seg. Det er jo den her. Krok. Ja, Martin skal være stolt nå. Ja. Martin er fornøyd. Støkrok-øret. Elias fikk øret. Vet ikke hvor lenge den har vært på, men... Nei, typ halvtime, tre kvarter, kanskje. Vi hørte jo en bjelle som gikk det halv sekunden før. Som vi trodde kanskje var vind, ja. Ja, så nå har vi noe kan... Ja, vi skal vel lete den uansett. Ja. Men vi håper å få i hvert fall en til. For nå, nå skal vi gå på noe andre mindre vann enn det vi ligger med. Ja. Nå kjenner vi akkurat nordavindsekken begynner her. Men... det er et jækelsk varmt ute i alle fall. Ja, en 18-19 grader. Mm. Klokka... Før, ja, vi må ikke ha det 11 enda. Han ga seg blanke. Det er nok en ting de er ute etter, ja. Fisket var tregt i varmen denne junidagen. Litt som forventet på forhånd. Men plutselig, ut av det blå, fiksa han Elias litt mer middagsmat til oss. Stor fisk på her som har kjørt seg fast. Han er under berget. Under den bergknausen her. Ja, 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 hvor er det? Det må jo være det. Det er ikke noe stein ellers her. Men det der er jo... Er det tre? Løs? Ja. Han kan enda klare å ta han i neven. Se. Eller... Ja, du gjør det. Der er du. Ja, ja, ja. Det er greit det. Kast 1. Da var middagen i. Da var middagen i båt. Nei, vi synes ikke det var varmt nok, så vi fyrte bål. Ja, det er faen. Det er varmt her, skal jeg si dere. Føler vi helt kokt. Ja, det var bra nå nede. Det er ikke sikkert fesken nede, så. Det er ikke for middag. Kan det bli fesk igjen? Ja. Ja, det. Skal vi ha litt tjukkere folie? Ikke å dekke til lenger. Ja, det var jo, jeg skulle egentlig løfte han opp og slett litt, men da røvde aluminium. Så... Ja, bra. Bra bål, da. Ja, god varme her, i hvert fall. Par og 20 ute. Ja. Sånn i lufta, altså. Et par og 20 ned i bål også. Jeg har ikke fjernet skjellene, ser jeg jo. Det har du ikke gjort, så den ligger jo litt om. Ja. Blir det
bålgrillet. Ja. Rett og... Ja. Om potet mos. Potet mos, ja. Etter en lang og kald vinter er det alltid godt med årets første sommertur. Det nøyt vi til det fulle utover kvelden. Vinteren er lang, danser min vise, gråter min sang. Godt med potetgull. Nå skal vi på ny utflukt. Ja, ene vannet vi var med før i dag, kanskje også et... Et tell. Et tell. Ja. Som vi... Det er jo et vann vi har funnet på i løpet av prosjektet. Det. Ja. Nå er det en liten gåbit, men... Veldig langt å gå. Det er ganske langt å gå, men... Men det er verdt det. Ja, det blir en fin kveldstur. Ja. Og du har jo fylt opp lagret med... Potetgull. Lyng Pringles. Ja. Ja, det blir spennende å se. Men det er bra for den siste turen der. Kjem hit. Litt motlys her, men nå er vi på... Ja. Nå er vi på... Har vi kjørt i 20 minutter, og så har vi gått opp til litt vatten. Ja. Her trodde vi skulle være alene, men her er vi la med... Som du kanskje hører bak, en haug med hunder. Ja. Bare hunder. Helt alene. Neida, så er det nå en rein oppe her også. Svær rein. Ja. Nei. Nå skal vi nå prøve litt her. Her går det bra. Kveldsturen til det blikkstille hemmelige vannet våres ga ingen resultat. Men det var verdt turen likevel. Ja. Nei. Supervannet var ikke supervann i dag. Stor fisk. Ja, det er jo skikkelig svær fisk her. Men vanskelig for dem til å ta. Ja, nei. Han andre karen her får det ikke til på flue heller. En fin kveld. Meget bra. Vart? Ja, det er mye. Dag tre nå. Og det er vart. Jævlig vart. Jeg tror det er 5-26 grader klokka er 11.
Feske? Ingenting. Nordavinden er kommet. Ja, det var. Var det deilig med den vind da? Ja, hvis ikke, tror jeg det hadde vært rimelig kveldene nesten nå. Ja. Det hjelper litt. Nei, så jeg vet ikke om vi begynner å gjette opp mer fisk. Ja. Du prøvde jo du å duppe og flue i der, eller? Nei, det var ingenting. Nei, det har vært vanskelig fisk i helga. Ja. Det har det. Det er jo artig det her, da. Ja. Men kanskje ekstra nå, egentlig? Ja, det har vært lite... lite aktivitet generelt, på et vis, til tider. Turen tilbake til gamle og kjente vann bydde ikke på det helt store på fiskefronten. Men det var en fin tur, og det var godt å være i gang igjen.